Ja, hei igjen, venner. Det er en fin onsdag i Merida, dette. En av de siste virkelig gode, fine varmedagene. Temperaturen skal falle med ca. 10 grader i løpet av den nærmeste uken. Og da kommer det å komme litt regn. Men i dag er det i hvert fall nydelig. Ja, her ser dere biler som kjører gjennom hålet i San Lazaro-akvadukten. Det hålet er like stort som det var den gangen det ble lagt for hest og kjerre. Sånn liten trafikk. Så det er alltid litt sånn kø for å komme gjennom i rusttrafikken i alle fall. Dette er de tre originale søylene av San Lazaro-akvadukten, og så ser vi nå nedover den ca. 500 år gamle, skal vi si, nye San Lazaro-akvadukten. Ja, som dere ser, temperaturen skal kraftig ned på lørdag, og spesielt på søndag, da blir det kaldt her. Sånn var det i Stavanger i morges, ikke så verst det. Nå skal vi tilbake, langt tilbake i tid, på dykkertur til Orkneyene. Opptakene fra Orkneyene er lagt med et VHS-kamera. Det er mange, mange år siden, så det går vi an å se på bildekvaliteten dessverre. Thank you.
Ja.